Vi kom hit til hytta på Helgebostøya i oktober i fjor. Og vi overtok da hytta og gårdsmat her på Helgebostøya. Grunnen til at vi velget å komme hit, det var først og fremst dyrevelferden som de har opparbeidet seg gjennom mange år. Og så har de jo et merke som var klart til salgs også, da. Og det er utrolig hva vi har fått oppleve på de månedene her. Naboene er veldig, veldig inkluderende og hjelpsomme. Så vi angrer ikke et sekund. Hytra når du vil. For meg så vil jeg se å komme hit og bli møtt med en sånn gjestfrihet og hjelpsomhet som alle har gjort. De har tatt imot oss med åpne armer og støtte oss til det fulle. Sett veldig pris på det.